كده. بس حاجة ورش الحال jeg er sånn fra praktikant til bare masse goder. Sylvia? Ja da. Hvor lenge har du jobbet her? Jeg jobber her siden januar. Ja, nå har du personal frisør. Personal frisør som kommer og sitter og greier. Bra. Da si fra når du trenger kaffe eller noe. Ja, det er det. Ja, det For ikke så lenge siden så hadde vi en utrolig annerledes podcast med en som heter Jasmet Gill og en som heter Vegard Veggi. Begge to profesjonelle utøvere i e-sport. Du har jo flere små sponsorer som jeg nesten aldri har hørt om, men som inne i e-sporten på en eller annen måte. Hvor de da sponsorer kanskje med opphold og reise og dekker litt av den utgiften. Og så har de jo også større sponsorer da, som for eksempel vår sponsor DNB. Og det fikk meg til å tenke at vi nødt til å komme oss inn i e-sportverdenen. Og ikke minst på Twitch, det jo liksom der alt skjer innenfor gaming. Og hvis du tror at e-sport og gaming handler om bare sånne svette, feite karer som sitter på promperommet, så det jo ikke det i det hele tatt. Noen av de største turneringene huser over 30 000 tilskuere. Og Norges råeste markedsbyrå må være der også, så det vi gjør nå, så setter vi opp et CS-lag på kontoret, skal inn i Telenor-ligaen, og vi skal begynne å prate med gamer.no. Så det en av liksom 100 ting vi gjør. Vi må jo gjøre det. Forresten, de siste månedene så har jeg tenkt på, hva det vi skal kalle 7. etasje? Så Kompers Consulting AS her, men vi har jo mulighet til å kødde til 7. etasje. Full takeover. Helt siden tidenes morgen så har jeg vært helt fanatisk opptatt av hvordan vi presenterer innholdet vårt. Fordi det handler ikke bare om å ha en kul video eller en god artikkel. Det må presenteres i beskrivelsen. Og det er helt siden Hege ble ansatt, hvor vi sa at det var tre ting vi likte i det bildet her, og at hun hadde grundespiriten fordi hun hadde knekkebrød med tubost. Det selger, historier selger. Men paradokset nå at nå skal jeg faktisk selge deg noe. Nå skal jeg dele hvilke tjenester vi leverer Kompers, og jeg klarer ikke å finne en tekst som gjør at du ikke kaster opp innvendig og føler at jeg selger til deg. Og det bare så utrolig irriterende. Det veldig lett for meg å skrive om NRM og alt det kule vi holder på med. Når jeg faktisk skal selge, så sliter jeg, altså. Ting går mye raskere. Hva liksom det nye nå innen journalistikken for at jeg skal bli liksom opphengt? Ja, det helt sentrale jo mobiltelefonen. En har vist at journalistikk for mobilen ikke behøver å være kort. Den kan være skikkelig. Det finnes ikke noe journalistikk uansett lengde som ikke kan fortelles for mobilskjermen. Men mobilen det mest personlige vi har. Vi har den alltid med oss, og vi tar den opp så mange ganger i løpet av dagen. Så hvis ikke du klarer å lage kvalitet for den, så du i trøbbel. Mm. Det ekstremt viktig å ha integritet i behold og produsere, det jo det du sier nå, produsere saker som folk har lyst til å bruke tid på. Sånn kommersielt med de som lytter på oss, da burde du definitivt tenke mer på det. I hvert fall når dere klarer å opprettholde oppmerksomheten til folk på i andre settinger, så det tror jeg noe næringslivet kan dra nytte av. Så igjen, Espen, tusen takk for at du ble med i podden. Adrian, tusen takk for at jeg fikk komme. Veldig bra. Det her var skikkelig bra, altså. Virkelig. Det var jo kjempehyggelig å få lov til å snakke. Det utrolig gode spørsmål, da. Det må jeg si. Ja, veldig gode spørsmål. Ja, det hyggelig at du sier. Tusen takk. Dette var veldig hyggelig. God påske, folkens. Yes, ha det godt da. Ha det godt.
Det var en skikkelig bra podcast. Ja, ja, ja. Det var, det er liksom Master Chief I Aftenposten, liksom. Ja, det var... André! Hovedstaden ruster til påske. Borgerne nytter alle byens fordeler I sine forberedelser, men når helligdagene der, svikter de byen sin. Da fører alle veier til Østbanen, den underlige fortidslevningen av en hovedstasjon, som plutselig kan puste seg opp til en internasjonal størrelse og pumpe mer enn 100 000 mennesker ut I landet I løpet av korte, hektiske timer. Ja, jeg har lagt på lydeffekten og sånt, du hører jetfly og hele pakka. Det jævla moro. Vi sa jo... Det første gang jeg har fått en sånn der herlig følelse igjen. Jeg tror jeg det må være tilbake til ungdomsskoletiden, hvor jeg satt og gamet mye. Og så fikk jeg helt overtenning på Twitch for en uke siden, så I påskeferien. Så jeg kun sittet og lært meg hva det liksom Twitch-miljøet for noe. Og det gaming, streaming. Og ikke minst at jeg får muligheten til å game litt igjen, det moro. Og så har jeg bygd et svært jævla streamingrom hjemme. Fordi de neste 100 dagene nå I hvert fall, så skal vi prøve å ta et lite dypdykk inn I Twitch. Hvordan det fungerer? Hva det som skal til for å klare å holde oppmerksomheten til folk? Og hvordan det du egentlig livestreamer? Og så det en viktig ting da, det at nivået på livestreaming I Norge utrolig dårlig. Som produksjonsmessig. Det noen kanaler som klarer seg, men fordi at vi har all den ressursen vi kan få tak I her inne med grafisk design, animatør og hele pakka, så skal vi lage et skikkelig kult streamingkonsept, så det har vært min påske. Utrolig morsomt. Traff den da. Ja, men du dør nå. Kom deg inn. Og legg deg ned, legg deg ned. Nei! En femmer? Jeg killer det. Har du noe kul effekt? Jeg tror det blir fett. Hva faen, du får det der lys igjen, ass. Det så kult. Ja, det blir fett med den orange-spissen der. Fy flate, det der blir dritkult. Du god til å ta bilder, ass, Jetty. Takk. Du utrolig god til å ta bilder. Vi driver jo og lager sånn artwork til denne Twitch-kanalen. Og da det liksom å ta en hev av bilder, sånn at du kan bruke det til animasjon, sånn at det et banner-bilde der. Nå skal bytte ulike scener, så det jo det produksjonsteamet da, for å bare få det til. Så det jo også noe som karakteriserer Norges rolle som markedsbyrå, at vi gidder å legge ned tid og energi I ting. Ja, det ble det dritkult. Ja, det ble det.